Ja, da det stevne, og vi har fått oss en god middag, et varmt måltidmat, og nå vi klare for møte her igjen. Det et maraton Maranata-stevne. Det møte morgen, middag og kveld, og det vi veldig takknemlige for, veldig glad for. Vi får Guds ord som en medisin, som en morgenmedisin, som en ettermiddagsmedisin, som en kveldsmedisin, og vi tar den medisinen og vi blir fylt opp i vår sjel og i vår ånd. Dere skal få høre i kveld noe som spektakulært som har skjedd for kanalen. Jan Hanvold, vår leder, vår beste leder, han vil fortelle om det litt senere ut i sendingen. Men Guds ord i kveld skal dere få høre av Marcelind. Det en som heter Nils Ove Marcelind, og han knyttet til Agape i Göteborg. Så det blir spennende. Ole Bjørn Saltnes skal lede møte, og med oss har vi også misjonsbefalingen, som vi har blitt så glad i. Jeg må jo bare si at selv jeg digger jo den musikken, så her det toner og låter for både unge og midt på treet og eldre. Så det kjempegodt, og så rockefoten den går. Mange folk som danser. Vi hørte et møte, ettermiddagsmøte tidligere i dag, hvor Tore Kristiansen sa at David danset av all sin kraft for Herren. Så her det god stemning, her det godt å være, her det frihet og glede. Så nyt dette møtet sammen med oss. Hjertelig velkommen til kveldsmøtet her på Maranata i Seljord. Jøye meg. Det jammen sant det som en viss kar fra Skien har sagt mange ganger. Sanne møter får ingen annen plass her. Det så sant som det sant. Herlig å få lov å synge de glade sangene som smitter, som skaper glede, som viser at vi har fått lov og tatt
tatt imot verdens beste produkt, evangeliet om Jesus. Amen. Kan det bli bedre? Amen. Nei. Så det bra. Litt mer sang i min monitor. Så vi fortsetter å synge, nå skal vi roe litt ned. Det jo så mange flotte sanger og så mye fine tekster. Og jeg elsker den flotte sangen til Viggo Abrahamsen. I skyggen av det korset vil jeg stå. Og der det plass til alle sammen. Alle som kommet her i kveld, og dere som hører på TV og på mobiltelefoner eller hvor det måtte være. Det plass i skyggen av det korset. Der kan vi få lov å lene oss tilbake og bade i hans nåde. I skyggen av det korset vi stå. Hvilken nummer det? 360, sier du meg? Og det helt korrekt. Edur. Ja. Så titt mine tanker til Golgata gå. For hvile og styrke i sjelen jeg får. Iblant når jeg tynger av sorg og besvær. Derfor synger vi, for i skyggen av det kors.
Ja, vær så god, sitt. Og det akkurat der, i skyggen av korset, vi ønsker å være i kveld. Og vi ønsker å ta imot alt hva vi kan få hente fra han som hang der en gang, som døde for deg og meg, som seiret og vant og sto opp igjen, og som lever og er i går og i dag den samme, og han forblir det til evig tid. Halleluja! Amen! Ja, hjertelig velkommen til møtet vårt i kveld her i hallen. Det er veldig gledelig å stå hvor jeg står akkurat nå og skue utover og ser at det denne store hallen fylles av mennesker. Det et stort Guds verk som pågår. Hvem hadde trodd det for noen år siden, da mange rynka på nesa og sa nei, Maranata, det, ja, det var noe en gang for lenge siden. Men vi opplever at det oppdrift. Vi opplever en vekst, en framgang. Og vi takker Gud for hva han gjør i landet vårt mange steder. Vi får rapporter om at noe nytt på gang. Amen. Og det har vært bedt om vekkelse fra nord til sør. Og det begynner å skje nå. Dette bare starten. Jeg har stor forventning til Gud i de dagene som ligger framover, at vi skal få lov til å se ikke bare denne hallen, men kirker og bedehus over hele landet skal fylles av lengtende sjeler og bli møtt av Gud på nytt igjen. Tror du på det? Amen. For min egen del jeg veldig takknemlig, jeg må være litt personlig her nå, at jeg får være med på stevne også i år. Kona mi og jeg, vi hadde selvfølgelig planlagt å reise hit og gledet oss veldig til det lenge, inntil det skjedde at Herren hentet henne ganske brått hjem. Dere mange kjenner til det. Og jeg var usikker på om jeg i hele tatt kunne komme hit. Så kjente jeg at det var rett å dra hit likevel, midt i sorgen. Og takk til Maranata Norge, får jeg si, og Tarjei og med flere her, for den flotte markeringen vi hadde på ettermiddagsmøtet, til minne om Edny og Harald Risdal, som også gikk bort like før stevnet her. Og takk til alle dere som har gitt meg gode og varme klemmer, gode håndtrykk. Så jeg opplever det virkelig godt å være her. Og dette stevnet, det har jo pågått i veldig mange år. Det første Maranata landstevne med den formen vi har her, det var tilbake i 1969 på Tangen ved Mjøsa, altså 55 år siden, og så har det da pågått år etter år, og vi her fortsatt. Det kunne vært interessant å se, det kanskje flere enn meg som var på det første stevnet, i 69, og som til stede her i dag. Du kan gjerne vise det med en hånd. Ja, jeg ser noen hender. Det begynner å tynnes i rekkene av oss gamle veteraner her da. Men lillebror Dag Arne, du var der, du? Ja, vi var der hele familien. Og vi så takknemlige for den betydningen dette stevnet har hatt når det gjelder fornyelse og vekkelse i vårt land. Og den betydning det fortsatt har. Det går signaler ut ifra dette stevnet om at det som holder liv i deg og meg, det den hellige ånd og ild. Amen. En frihet i ånden, hvor den hellige ånd får virke fritt. Det hva vi kjent for, og det det vi kommer til å fortsette med her på disse stevnene. Prise Gud. Ja, jeg må se på huskelappen min her. Det mye som skal skje her i kveld. Vi veldig glad for at vi har en gjest fra Sverige med oss, som skal tale Guds ord i kveld. Nils Ove Marselin, og han med kona si her. Og navnet til Nils Ove, det godt kjent i Maranata, fordi om vi går 40 år tilbake, så var han en taler på stevner i Norge, og han reiste rundt i alle menighetene og forkynte Guds ord, og så har han virket i andre verdensdeler,
Og nå, og i Sverige selvfølgelig. Og så vi så glad for at han kunne komme og bli med oss i kveld. Gled dere. Jeg har hatt gleden av å være med Nils Ove i Kåfalla på Maranatas konferanse i Sverige. Og det har vært en stor opplevelse å høre den rike forkynnelsen. Så du kan glede deg i kveld. Det blir bra. Og så jeg glad for å ha med lillebror. Ja. Fordi han har jo vært et fast innslag på alle stevner gjennom alle år. Og han med å lede musikken sammen med de andre. Jostein, som har gjort en fenomenal jobb så langt, han har fått litt fri. Så i kveld det Dag Arne som skal være med å lede i fellessangen her. Så har vi misjonsbefalingen, som vi veldig glad for å ha med i stevne. Det har vært et veldig løft. De ble med her første gang for 3 år siden, og de kommet for å bli. Absolutt. Så veldig takknemlig for dere. Så vi selvfølgelig glad for samarbeidet med TV-Visjon Norge, som sender disse møtene til mange, mange tusen over hele Skandinavia. Og for radioen her oppe i Telemark, lokalradioen som også sender ifra møtene. Så vi når et stort, stort publikum, om vi kan bruke det uttrykket, hver dag herifra Seljord. Og det vi veldig, veldig takknemlig for. Ja, lillebror. Du pleier jo å synge og spille mye. Skulle vi improvisere litt? Vi har ikke øvd. Kunne vi ikke ta en sang, og så alle med selvfølgelig, for vi tar en kjent sang. Du har gitaren din der, og så låner jeg en gitar, så har jeg forslag på en sang. Vi tar det litt på hern, på sparket her nå. Synger vi litt foran om vi prøver i alle fall. I den sene midnattstid kjemper bruden tråden strid. Dag for dag av hjertet venter frelseren. Mens hun våker og hun ber, i mot himmelen hun ser. For han har sagt at han skal komme snart igjen. Bli med! Bryt i lovsang nu, Jesu Kristi brud. Maranata, Herren kommer eget snart. Stå berett i hvite klær, ja, som lokker og bedrar. Ingen plass hos bruden har, for hun fylt med lengsel hjem til himmelen. Tidens tegn bebuder klart, Jesus kommer eget snart. Hvilken dag det blir å møte brudgommen. Maranatha, Herren kommer.
Bryllupsklokker ringe skal bruden hjem til himmelens hav. Hun skal løftes bort fra jordens sorg og gru. For da er troens kamp forbi. Hun er evig frelst og fri. Maranatha, snart vil dette under skje. Ja, bryt i lovsang ut, Jesu dyre kjemper ut. Maranatha, Herren kommer med egen sak. Stå rett i hvite klær. En fellesang. Ja, ta den. 151. For i himmelen er det mange ting jeg ønsker å få se. Av skjønnhet som alt annet overgår. Men når jeg når det landet og i herlighet fremstår, jeg ønsker å se Jesus først av alt. For jeg ønsker å se Jesus først av alt. Hør jeg på noe annet natt har kalt. Og så for evighet, jeg ser hans herlighet. Jeg ønsker å se Jesus først av alt. Jeg jeg ønsker å se Jesus.
Disse herlige sangene som du får være med på her på stevnene, de finner vi jo i en helt spesiell sangbok, nemlig sangboka Sildiregn. Og jeg vil bare minne om at på Maranata-bladet stand bak her, så er det mulig å få kjøpt denne boka. Skal vi se, her var den. Den er veldig dyr. Den koster 100 kroner. Ja. Verdien er langt, langt høyere enn det prisen kunne tilsi, det må jeg si. Men vi ønsker at denne boka fortsatt skal bli spredt, for det er så mange vitnesbyrd om mennesker som bare de har lest tekstene, eller de har hørt de sangene bli sunget i forskjellige sammenhenger, så har det vært et redskap til frelse og fornyelse. Så denne boka den er farlig. Og jeg husker jo i min tidlige ungdom, og jeg var av og til rundt i pinsemenigheter også, og da hadde den ble brukt der, men da hadde man gjerne et omslag rundt, så ingen skulle se at det var sildiregn. Kanskje noen husker det. I dag så har man tatt av det bokbindet og kan bruke boka fritt, takk og lov. Så stikk gjerne innom standen til Maranata-bladet. Ja, Sildiregn-boka, den har faktisk jubileum i år. Fordi førsteutgaven, den ble gitt ut i 1963. Egentlig i desember 63, så boka er 60 år. Det har vært noen utvidelser siden førsteutgaven kom den gang, men nå er det en veldig rik samling av vekkelsessanger i denne boka, så den må du få med deg om du ikke har den, og ta den med deg til ditt hjemsted. Og når vi først snakker om Maranata-bladets stand, så er det viktig at du også får med et organ for vekkelsen. Det var Åge Samuelsen som i 1960 startet dette bladet, Maranata-bladet, og da hadde han en undertittel, et organ for de frie pinsemenigheter i Norge, de frie pinsevenner. Og det er et bra uttrykk, kanskje på mange av oss som er her. Vi er både frie, og vi er venner av pinsen. Så det passer godt, og så hadde han et skriftord. Dette er det som er sagt ved profeten Joel, stod det på headingen på første siden av de første numrene av bladet. Og etter 60, og nå er det 2024, etter det verden, det blir 64 år, så er dette bladet fortsatt i full fart og nå rundt. Så om du ikke er abonnent, så vil jeg sterkt anbefale deg at du går til Aud, som sitter ved bordet bak der, og så at du skriver navnet ditt på lista, så får du 6 ganger i året, så får du nydelige rapporter om hva Gud gjør, og oppbyggelig lesning. Så hun, Aud, er jo redaktør, Aud Østvik. Så det anbefales på det aller, aller beste. Da har jeg invitert en evangelist opp hit til å holde en innledning, og dere har sett ham hoppe og danse rundt her. Det er nemlig Arild Knedal. Og han og kona, når hun levde, de reiste i mange, mange år som evangelister, særlig i Nord-Norge, rundt omkring på små steder gjerne, og Gud har fått bruke dem, og han har fortsatt i tjeneste for Gud. Vi er så glad, Arild, for at du er med i stevnet og bidrar både i møtene her, bønnemøter og det som er. Nå får vi en sang av deg. Du kan jo låne mikrofonen, egentlig, så kan du fortelle om CD-en din. Takk for det. Har dere det bra? Her står en herlig frelst nordlending. Og jeg må si det er helt utrolig at jeg er kommet hit. Og jeg fryder meg. Dere får bare unnskyld at, det, at min betelse er litt rar. Men det er ikke med. Det som holder liv i meg er den hellige ånd og ild. Nå skal dere høre på meg. Hvis dere kikker bortover på bordet, så der ordføreren sett, er jo han vi ser på hver vår ende. Han har greia på teksten, men jeg har greia på CD-en min. Vær du med å kjøpe, gi i julgaver, 150 kroner, 75 til Maranata og 75 til meg. Jeg har ikke gjort dette for å tjene på det, men jeg har gjort det for at Jesus har gitt meg sangen, og en sang skal jeg sønge for dere her i kveld.
Nu blir det litt spesiell innledning, men det får bare gå. Ove, du skal få god tid. Halleluja. Og denne sangen her, han var spannet på spor 7. Når du hører han, så tenkte du, kanskje jeg skulle kjøpe denne CD-en. Den andre. Den. Og du bestemmer dere. Ja, Jesus er ikke profesjonell langt derifra. Skal jeg få låne en gitar? Just der. Kommer. Ja, vi har ikke øvd. Det er ikke så flink som Jostein. Kjære Jesus, takk for at det er du som har gitt meg sangen. Det er du som har gitt meg klangen. Han går i det. Og så gjør det på min måte. La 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 la. Jeg vil synge om min frelse og min beste venn. Jesus er hans navn, min venn. Han har gitt meg lovsangstonen, derfor synger jeg. Jesus, du er så god mot meg. Da du ofret deg på korset og ga livet ditt for meg, skjedde en forvandling i meg. Min byrde den falt av meg, og blodet renset meg. Jesus, jeg elsker deg. Jeg ber deg, kjære Jesus, hjelp meg denne tid. Og leve nær deg dag for dag. Din egen lyst og vilje strekker ikke til. Jesus, du må hjelpe meg. Du offret deg på korset og ga livet ditt for meg. Skjedde en forvandling i meg. Min byrde den falt av meg, og blodet renset meg. Jesus, jeg elsker deg. Solo! Kjære Jesus, la din ånd få lede meg. Du går jo ved min side dag for dag. Du hjelper meg i striden, og kraften gir du meg. Jesus, jeg priser deg. Amen. Jeg sier dette, så jeg har øvd, så synes det gikk bra.
har lufta en tanke med han broder Saltnes. Det har seg sånn at for en tid tilbake, og det måtte jo være en ypperlig anledning å lese det opp her på dette stevnet. Og det var sånn at jeg våkna en morgen, tidlig en morgen, at den profetiske ånden slo ned i meg. Og jeg har aldri opplevd det før. Da var jeg den 26.8. i 23. Og så sier det ånden, at jeg så sier til Jesus, denne veien vil huske. Nei, sier ånden, du skal stå opp og skrive ned. Og før jeg, kjære Jesus, det var en forunderlig opplevelse. Men jeg har lyst til å lese et kort ord i Jesajas 54. Seisen. Et forunderlig ord. Se, jeg skaper smeden som puster i kullilden, og lager et våpen for sin gjerning. Jeg skaper også en ødelegger til å skade. Og så står det da det 17. verset. Ingen av de våpen som blir smidd mot deg skal ha framgang, og hver tunge som går i rette med deg skal du få domfelt. Dette er arven til Herrens tjenere, den rett de får av meg, sier Herren. Og hvis ikke jeg husker helt feil, Håkon, så var det litt av dette som kom i tydninga på formiddagsmøtet i dag om våpen. Vi må ha de rette våpnene i denne tiden. Det brukes så mye kjødelige våpen, men de våpner som Jesus gir oss er dyppet i olje, er dyppet i blod, og da får vi lov til å bruke dem i kjærlighet og innvielse og i den hellige ånds kraft. Og tilbake til profetien. Og du følger godt med, og jeg vet at alt som sies i dag, så sier Herren, alt skal prøves. Og dette skal også prøves. Men de plassene jeg har vært og lest det opp, de har tatt imot det. For dette er ikke Arild sine ord, men den hellige ånd sine ord. Hør. Se det ikke rådvill omkring. Jeg forløser en salvelse over den som vil gi meg rett i sitt liv. Over den som vil gå med meg. Som vil legge seg på hele offeraltret, som ikke spør om de kommende tider, for de skal du ikke akte på. For se, nå, ja, nettopp nå, så gjør jeg noe nytt. Hvorfor grave opp gammelt gull, når jeg, Herren, har noe nytt? Hvorfor gå i sørgeklær, når jeg, Herren, kan kle deg opp i klær for å gå i striden for meg? En hellig strid som allerede er utkjempet på Golgata kors. Gjør det rede, gjør det klar, og la min salvelse lære deg å håndtere de våpnene som jeg har for deg. For nettopp denne tid, disse våpnene har du ikke trengt før, men disse tider, hør på dette, men disse tider som du lever i, trenger du disse våpnene. Våpner som allerede ligger til ilden i lang tid. Disse får du hvis du vil gå med meg. Glem ikke mitt ord, mitt barn, for det er det som er maten når du går ut med meg i striden for mitt navn. Og alt folket sa, jeg er et desperat amen. For det er det Herren vil gi oss. Han vil gi oss sine våpen. Et våpenarsenal som vi aldri har blitt prøvd før. Som aldri har blitt tatt ut av ilden før. Men når et folk som er kalt med Herrens navn reiser seg i denne tiden, så kjenner vi til våpnene. Om det er store eller små. Ja, Arild, må du rope så. Ja, for det er mange som du har hørt. De forstår ikke hvilken besøkelsestid de er inne i denne tida. Og det står en annen plass, jeg skal ikke bruke så mye lang tid, men det står en plass i Jesajas
Shabarangando, 43. Kom ikke ut i forrige ting. Akt ikke på fortiden. Se, jeg gjør noe nytt. Vi reiser oss. Han gjør noe nytt. Vi reiser oss, og så ber vi til en levende Gud. Ja, så har vi et bønneevn her også, Ari. Ja, det har vi. Gud er god. Og vi har så mange ganger lett for å spørre, har det noen bønnebegjær i forsamlingen? Løft hen. Men det sier, har vi noe å takke Jesus for? Løft begge hender opp. Jeg har så mye å takke Jesus. Jeg vet at kona mi, som heter Else, er gått foran. Men jeg har det veldig bra. Jeg må si Jesus, han har dratt omsorg for enkemennene. Halleluja. Og vi har et bønnebegjær her, ja. Be for en kvinne med kreft, med spredning. Uff, hun er blitt blind og fattig, men født på ny. Kjære Jesus, er det andre som kan løfte din røst? Å, jeg priser deg, Jesus. Takk for den dyrebare forsamlingen. Takk for det jeg renser i ditt blod, Jesus. De er utvalgt for verdens grunnmål ble lagt, Jesus. Og jeg priser deg, Jesus, at du lar den hellige ånd begynne å bevege seg allerede innbundet nå, Jesus. Fyll de tomme kar. Og så ser du dama som er oppgitt av kreft. Hun er blind og er fattig, men la bli rik i deg, Jesus. La få kjenne din kraft og din nåde, Herre. Og vi priser deg, for du lar din hellige ånd falle kveld. La din bror og din venn og fogasjelin få stående salvehordet. La få kjenne den profetiske ånden, ta tak i han, og musikken og disse herlige sangerne, velsignet som skal ledbø. Og jeg priser deg. La det være Helligånds frihet. La den salvelsen lære oss å bruke de våtene som vi skal bruke denne tida for å rive ned djevelens festningsverk og alt som reiser seg til motstand mot deg. Jesus, balsamer oss. Ja, mariner oss i den hellige ånd i kveld. Amen. Amen, amen, amen. Hege, vil du også være med? Jesus, vi bare priser ditt hellige navn, far i himmelen. Vi takker deg, Jesus, for at vi kan komme sammen og lyfte opp alle som vi kommer med bønnebegjær til deg, som er syke og vet ikke hva jeg skal gjøre, Herre. Men vi kan rope til deg for deg, Jesus, når det er svak og ikke klarer det selv. Så nå roper vi sammen til deg, far, om legedom, om kraft, om styrke, om trøst og utfrielse, Herre. Vi priser og ærer deg, Jesus Kristus. Vi takker deg, Herre. Vi takker deg, Jesus, for alle som er kommet til stevne i dag og denne vika her, som lengter etter mer av deg, Herre. Må du fylle alle tomme kar med det levende vattnet, Jesus, så det er den evige. Sånn at all tomheten, den skal bli fylt opp av din kjærlighet, som inneholder alt, som tøler alt. Jesus Kristus, takk at det er i deg, så har vi alt, Jesus. Og du har tilgivelse for deg som trenger det. Og når vi ikke klarer å tilgi selv, så skal du hjelpe oss til å tilgi, Herre. Nesten som oss selv, Herre Jesus. Med pris og ære det, far, for at du har heldig hånd i vi møte her, og jeg ber velsign alle som ser på TV, Jesus. Må din kraft og din salvolje flyte inn i støga til deg som ser på. Må de kjenne at du er nær, Herre Jesus Kristus. Du er ikke en Jesus som vi snakker om, men du er en levende Jesus som vi fanger løv og møtt, og som du skal få møte i kveld. Jesus, velsign du alle i Jesu navn. Amen. Skal vi bli stående litt grann? D-dur, synger vi dette herlige koret. Jesus, Jesus, det er noe med ditt navn. David. Jesus, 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 det er noe.
Jesus navn skyter friske skudd i kveld i 2024. Amen! Vær så god sitt. Egil, jeg ble så oppmuntret og glad over å se deg i kveld. Kan ikke du komme opp til meg litt? Vi er vant til å improvisere litt, vet du, i Maranata. Alt er ikke planlagt. Men Egil Stenseth er min kjære bror og venn. Helt ifra ungdomstida. Vi ble kjent faktisk på et stort møte i Drammen i 1964. Det var nok 1000 mennesker til stede, og det var første gangen jeg hadde med gitar på møte, og jeg satt meg ved siden av Åge helt foran. Det er faktisk 60 år siden. Og tenk at vi fortsatt er bevart. Ja, jeg hadde håpet at du kunne ta en sang med oss, fordi Egil, det er mange kjenner av de voksne her, han har jo reist rundt i Norge og Skandinavia som evangelist i mange år, og har fortsatt i tjeneste for Herren, og du har sett ham sikkert på TV-Visjon Norge. Har du en sang med som du kan ta på sparket? Jeg hadde lyst til at vi skulle synge en sang sammen. Når jeg satt her nå, så kom det så for meg, hvem er Jesus? Hvem er han som en gang døde? Hvilken nummer er det? Jeg kan bruke den mikrofonen her, for da kan dere spille den, og så skal vi synge. Ja, 31, ja. Nå husker jeg det. For det ble så levende for meg satt her, for det hele dreier seg om Jesus Kristus. Det er han vi skal vitne om. Det er han som kan sette mennesket fri. Altså, uten han så er vi null. Da blir det bare underholdning, og underholdning har verden nok av. Men det har blitt så levende for meg veldig lenge, det som står i Lukas, altså om Jesus Kristus, når han sier at Herrens ånd er over meg, for han har salmet meg til å forkynne evangeliet for de fattige, og for å sette plagede sjeler i frihet. Og vi som Guds kropp, for vi er Kristi kropp, vi har en tjeneste, og det er å gjøre det som Jesus gjorde. Det er det vi skal holde på med. Og derfor, så hvis du lurer på hva du skal holde på med resten av ditt liv, så les om Jesus Kristus, og så leser du om hva han holdt på med, og hva han gjorde. Han gikk rundt omkring og gjorde vel. Han satte mennesket fri, han helbreda de syke. Han kom til de som ingenting var. Han satte seg på brønnen med den samaritanske kvinne, og det jøder skulle jo ikke ha noe med samaritaner å gjøre, men Jesus Kristus, han brøt alle disse barrierene her. Og det er det du og jeg skal være med på, for at det nå er det Jesus, han sitter ved Faderens høyre hånd i himmelen, men vi er hans kropp. Så nå er det vi som er Kristus på jorden, har du tenkt på det? Men det er ikke noe one man show, for jeg ser for meg en vekkelse nå, hvor alle kommer i tjeneste. For vi har arvet litt av det der fra den katolske kirke, at det står en prest som opptaler på en talerstol, og så setter alle lydige og sier ingenting. Det er ikke sånn kroppen fungerer, vet du. Alle skal være i tjeneste på hver sin måte, for at vi har naboer, vi har venner, vi har slektinger som trenger å møte Jesus, og fokuset må være å gå til de som ikke har hørt også. Det regner med at det er 3 milliarder mennesker som ikke har hørt evangeliet. Har du tenkt på det? Derfor er jeg så glad, Jan, at jeg kan få være med og vitne på TV Norge, nei, på Visjon Norge, fordi at jeg er ikke opptatt av å stikke nesa mi fram, nei, absolutt ikke, men at det er et privilegium jeg kan få sitte der og når flere mennesker på en kveld enn jeg har gjort i hele mitt liv når jeg har vært rundt i alle småflokkene. Men jeg skal fortsette i småflokkene, for vet du hva? Vi skal fylle alle tomme bedehus i Norge, for jeg kjører rundt i Norge. Det er tomme bedehus overalt. Så Gud har bruk for deg, skjønner du? Gud har bruk for deg. Ja, men jeg kan ingenting. Nei, det kan ikke jeg heller, men han kan. Han kan bruke oss. Så vi skal fylle bedehuset igjen. Jeg tenker på alle disse bønnemenneskene som gjennom dugnader har reist opp alle bedehus, som nå står tomme. Men nå skal de fylles, for du skal i tjeneste, skjønner du? Du skal i tjeneste. Ja, men jeg er så gammel, jeg. Nei, det er ikke noe aldersgrense i Guds rike, vet du. Blir ikke pensjonist i Guds rike. Og den hellige ånd, vet du, du er født på ny, vet du. Det nye livet ditt er ikke gammelt i det hele tatt, det. Du er en ungdom, du skjønner du. Det er bare denne verden som forteller at du er gammel. Du er ikke gammel. Vår generasjon skal være med i vekkelsen. Ferdig snakket. Sammen med de unge, selvfølgelig. Og da synes jeg da er dere med og leder det her, så synger vi denne sammen. For det er en fantastisk tekst.
Lytt på den teksten her. Så synger vi for Herren. Hvem er Jesus, hvem er han som en gang døde? Som ble misforstått og hånet her på jord. Er han den som sonet verdens synd og brøde? Kan han frelse alle dem som på han tror? For han er Gudes sønnen som all makt er givet, kronet med Guds miskunnhet og herlighet. Han er veien, han er sannheten og livet. Han vår syndere er full av kjærlighet. Hvem er han som kjempet kampen ut i haven, som tålmodig bar sitt kors til Golgata? Hvem var han som lagde si den kolde graven, men på tredje dag gikk levende derfra? For han er Gudes sønnen som all makt er givet, kronet med Guds miskunnhet og herlighet. Han er veien, han er sannheten og livet. Han for syndere er full av kjærlighet. Takk at han er den han sier seg å være. Takk at han har seiret over død og grav. Han tilkommer makten, prisen og all ære. For det offer han for verdens synder bar. Kom igjen. Amen. Takk og lov, Jesus Kristus, for at du har ikke forandret deg. Takk for at du er den samme, Herre. Takk for oppstandelseskraften, Herre. Takk for at du sto opp igjen fra det døde, Herre. Du satte mennesket fri, og jeg priser deg for at den kraften har du gitt til oss, Herre. Din Helligånds kraft har du utgitt over din menighet, Herre. Takk for at du reiser opp menigheten din, Herre, i full kraft. For han er Gudes sønnen som all makt er givet, kronet med Guds miskunnhet og herlighet. Han er veien, han er sannheten og livet. Han for syndere er full av kjærlighet. Amen. Takk og lov. Gud velsigne deg, bror. Takk skal du ha. Nå har jeg tatt fram mobiltelefonen min. Vanligvis sier vi det at vi skal holde dem unna i møtene, ikke sant? Men om du har en mobiltelefon med deg, så kan du gjerne ta den fram nå og bruke den. Du skjønner hva som skal skje. Det skal foregå en hellig handling. Har du det bra? Amen. Og vi tok ikke inngangspenger for å komme inn her, vet du. Men vi er veldig takknemlige om du kan være med og gi en stor gave. Og jeg tenkte, når vi skal ha kollekt, så må vi ha Norges beste kollekt.
Ja, og da vi her på Maranata-stevnet, og vi gleder oss over å presentere Jan Hanvold. Og han skal holde kollektprekenen fra scenen her, så vi bare går rett over på scenen, og så får vi Jan. Det har vært en stor, stor velsignelse for oss alle. Vær så god, Jan. Amen. God kveld, alle sammen. Amen. Det er fint å være her på Maranata. Halleluja. Gud er god. Altså, og vi er jo så glad for det at vi har det fellesskapet med misjonsbefalingen, og vært med og fått dem ut igjen. Du vet, Jostein, han drev jo og solgte møbler, brukt møbler, og bar og skjava, så jeg ringte jo han og sa, nå må du komme deg ut i manesjen igjen. Du er liksom ikke, det er ikke kallet ditt det å drive og lempe sofaer og boler. Du må ut med gitaren. Halleluja, er du ikke glad for at Jostein er i tjenesten sammen med hele misjonsbefalingen her? Og det, vi er jo takknemlige til Gud at vi kan formidle dette stevnet her med 1500 mennesker da, til titusener av mennesker rundt om i hele Skandinavia. Og det er jo så herlig dette her med og i. For det at uten at vi gir, så skjer det jo ingenting. Og det er jo klart at man må bare vitne om det man har opplevd selv. Og det er klart, nå har vi holdt på med Visjon Norge i 21 år. Og det er jo ikke småpenger som vi trenger. Bare stevnet her betaler vi 300 000 for å formidle dette stevnet. Amen. Men det investerer vi og gir selvfølgelig til Maranata. Halleluja. Og så blir vi begge velsignet. Amen av det. Ja, og så er det jo alle våre partnere som er med på det. Men det står det i Jesajas 54, vers 2. Der står det, utvid plassen for ditt telt, og la dem spenne ut teppene til din bolig. Hold ikke igjen, strekk dine stoler langt ut, og gjør dine teltplugger faste. Amen. Så når det gjelder å gi, så blir vi jo strukket. Og det er andre mennesker og situasjoner da som strekker oss. Jeg hadde den situasjonen da at jeg skulle jo her på Maranata. Og så var jeg i London forrige uke med min gode venn Roddy Howard Brown, som hadde stor kampanje der. Og så ringer da en god venn av meg, Reidun Kristoffersen fra Sandnes. Og så sier han, Jan, du skal vel til Saronsdal? For de feirer jo 60-årsjubileum. Nei, sier jeg har ikke tenkt på det. Jeg skal på Maranata. Og så sier hun, ja, vår kjære søster, da Marit Rasmussen, hun falt jo på gulvet og lå der i 3 dager før de fant henne. Så hun har vært på sykehjem nå. Så jeg tenkte at jeg skulle hente henne, og så ta henne i leiligheten hennes, og ta en kopp kaffe og sånn med henne. Og Marit har betydd veldig mye for meg, som lærer i Saronsdal, så formidlet hun kallet. Så da kjente jeg at jeg ble strukket av Reidun. Og jeg tenkte, jeg må til Saronsdal. Og de feirer 60 år, da kan jeg ikke gå tomment her. Du kan ikke gå i tomment enn i bursdag. Så jeg ringte sekretæren min, og så sa jeg at hei, og styre, så sier jeg, vi må gi en gave til Saronsdal. Siden det er offentlig, kan jeg si det. Vi må i alle fall gi 60 000. Ja, men, sier sekretæren min, kontoen er skrapet. Ja, men, sier jeg, skrap i sammen. Det dere kan. For jeg skal ha en sjekk med til Saronsdal på 60 000. Og vi har nødt til å så, skal vi komme ut av krisen. Amen. For det at
alle som driver en kristen virksomhet vet at det er store økonomiske utfordringer. Enten du skal det ene eller det andre for Jesus, så møter det alltid motstand. Jo, så halleluja, så da klarte vi å skrape sammen 60 000. Og som jeg sa, jeg forventer 100 folk tilbake. Amen. Takk og lov, det står det. 30, 60, 100 folk. For at når du legger et offer der, så kommer ilden. Det kommer ikke noe ild før du legger et offer der. Og da kommer ilden. Ok, så vi hadde en fin tur ned etter møtet her på mandagskvelden, så kjørte jeg ned over heia til Kvinesdal, var med der og på feiring, og så tok vi Marit hjem til leiligheten og hadde kaffe og sånn med henne, og så overnatta vi, og så kom jeg tilbake her. Ok, så når jeg kjørte over heia her, da, så får jeg telefon fra en av våre TV-leverandører som sier, Hanvold, nå ligger dere 3 fakturer etter betaling, så nå bare stenger jeg kanalen nå 16:00 i dag. Kjære Gud, jeg synder hele tiden, jeg. For det Guds ord sier, du skal ikke skylde noen annet enn det å elske dem. Og jeg sier, Gud, tilgi meg, sier jeg, at det verste du kan gjøre er å skylde folk penger. Så det er jo å deale hele tiden. Så da begynner jeg å hyle og skrike til Gud over fjellet her. Og ringe folk, nå må du være med og be. Og 16:30 nede i dalen her, så stopper jeg da, og så ringer jeg, og så sier jeg at du kan ikke bare stenge. Nå sier jeg, vent til morgen 12:00. I dag altså, 12:00. Gi meg litt tid her. Og så i går da, så tenkte jeg, skal jeg ta dette her på lufta? Nei, tenker jeg, det er litt skamfullt, liksom dette. Noen ganger så vil vi ikke dele kriser, men jeg tenker, ok, vi må bare si det sånn som det er. At vi trenger nå 1,8 millioner kroner. Vi trenger det nå. Og det er jo egentlig ikke så mye, for det at hvis 1800 mennesker vipser 1000 kroner, så er vi i boks. Altså, det skal ikke mer til. Og da gikk jeg ut med det. Jeg og Jan Ove Kleppe, takk og lov. Amen. Så jeg ble strukket da av, jeg er så glad for det, at jeg ble strukket da av da Reidun. At jeg dro da til Saronsdal. Amen. For hvis ikke, så hadde ikke jeg gitt det. Og jeg skryter ikke av det, fordi at jeg ville holde det egentlig for meg selv, men Rune annonserte det der nede. Da jeg bare sa i takknemlighet til hva troens bevis og Aril har betydd for min tjeneste, sier jeg. Ok, så da i dag tidlig så klarte vi å betale 220 000 kroner. Men det var jo langt unna. Så jeg tenkte, så 11:30, så ringte jeg igjen til han, og så sier jeg, hei, du, vi har klart å betale 220 000 nå. Men vær så snill, sier jeg, gi oss en sjanse til mandag. La oss utsette det til mandag. Og så når jeg og Jan Ove står der på TV i går, så er det søster da oppe i sykkelven som ser dette her. Og hun ringer da til en kar og sier at nå må du så inn i Visjon Norge. Så ringer han da 12:00. Og det var da du fikk liksom, da fikk du det bare i beina overalt, ikke sant? Da ble det liksom en forløsning. For da sier han, Hanvold, det går ikke an at deler av kanalen blir svart. Jeg overfører 1 million kroner nå. Halleluja, du har det på konto nå. Amen. Så da ble det jo en veldig sånn tjo forløsning. Og jeg sier til vår Herre, du, det er bare drama med deg, Herre.
Det er bare drama med deg, liksom. Men, men tusen, tusen takk. Og da, da må jeg bare takke alle da folka som da har strukket deg, og all ære til Jesus for det. Jeg er jo ingenting, for å si det sånn. Så derfor, derfor bare jeg gir Gud all ære for det. Men det er at vi blir strukket av andre personer og situasjoner der det er et behov. Amen. Og når vi er villige da til å si ja til det, så blir det seier. Og jeg tror ikke det at vi hadde, hadde fått de pengene hvis vi ikke hadde sådd de og tømt kontiene akkurat da for 60 000. Jeg bare sier det. Igjen og igjen så opplever vi det. Og vi, etter 21 år så har jeg ikke lært ennå hvordan Herren svarer da bønner. Så det er som vår kjære søster Vivian Sahl Olsen sier, vi har ikke mønstret på et cruiseskip, men på et krigsskip. Så det er, amen, så det er krig på det med økonomien, ikke sant? For det at, som jeg sier, skal fienden, han har strategier. Nummer én, det er å skandalisere deg. Det er fiendens strategi nummer én. Nummer to, det er å ruinere deg. For at uten penger så får du ikke gjort noen ting. Og nummer tre, det er å isolere deg. Det er liksom fiendens strategi. Og det er derfor vi kan ikke høre på media hva media sier om brødre og søstre og virksomheter, men vi må regne med forfølgelse. Amen. Så da bare priser vi Herren, Far i himmelen. Vi bare takker deg. Vi gir deg all ære og all pris for det at du holder ditt ord, Herre. Takk at du stadfester ditt ord med de medfølgende tegn. Når vi bærer tiden inn i forrådshuset, så det kan finnes mat i ditt hus, så prøver vi deg på denne måten, og du skal bringe velsignelse over oss. Takk at du stadfester det ordet, Herre. Så jeg bare takker deg, Herre, for alle som har vært med og gitt her på Maranata. Og jeg takker deg for alle som har vært med og gitt, halleluja, til også Visjon Norge. Takk, Jesus. Vi bare priser deg og gir deg all ære og all pris for det du er verdig det. I Jesu Kristi navn. Amen. Da må dere bare gi en gave her til, selv om vi trenger fortsatt 600 000, så halleluja, bruker vi tid på det. Altså, vips inn. Hvor stort er budsjettet her? Ja, det er 150 000, er det ikke det? 150 000 kroner? Er det totale budsjettet her? Hvor, hvor er økonomisjefen her? Ja, kjære da. Jeg begynte å lure. Ja, men ja, ja. To millioner, ja. Amen. Takk og lov. Så du spør Herren hva du kan. Amen. Spør Herren hva, hvordan du skal strekke deg her i kveld. Så har vi tro på et stort, godt offer, og at det går liksom i overskudd. Det er det som Herren vil. Så Gud velsigne deg. Amen. Som vil gi kontant, men så har vi det VIPS-nummeret som jeg nevnte. 17342. Og det er også en bankterminal bak på Maranata-standen der, som du, om du vil betale med kort. Og gi det som Herren minner deg om nå. Jeg tror Herren har talt gjennom det vi har fått høre.
betydningen av å gi til Herren det som er hans, sølv og gull det hører ham til. Og vi vil bruke midlene våre til å bygge Guds rike i dette land. Amen. Gud velsigne Visjon Norge, Gud velsigne virksomheten her og alle de kristne kanalene. Vi trenger dem. Amen. Jeg ser at kollektørene er fortsatt i virksomhet, men vi skal takke Gud for de gavene som er gitt og blir gitt. At han skal legge sin hånd på det, mangfoldiggjøre det, velsigne det, slik at alle behov blir møtt her. 2 millioner, det er småpenger for Gud. Ja, amen. Så vi takker deg, Herre, for alle dine gaver. Takk at du ga deg selv til oss. Og takk at vi kan få lov, og du har velsignet oss så rikelig vi bor i verdens rikeste land. Takk for alt det materielle vi har fått. Og takk at vi har muligheten til å kunne være med å bygge ditt rike i denne tid. Takk at du velsigner glade givere fortsatt, som du har lovt. Og du fyller den enkeltes økonomiske behov også, når vi gir til deg. Det priser vi deg for. Takk skal du ha at vi slipper å bekymre oss, vår økonomien for stevne, men du har full kontroll. Vi gir deg ære og pris. Velsign de kristne kanalene, og vi løfter opp Visjon Norge spesielt. Det mangler 600 000, men Herre, du har de pengene da de kommer. Det takker vi deg for. Amen. Halleluja. Så kan du gjerne få gi en applaus til musikerne her. Jeg synes det var fenomenalt å høre.
Ja, jeg tør påstå at vi har den beste musikken. Ja, det meg som mener da. Og når jeg ser på plattformen her, så har vi gitaristene selvfølgelig, og så har vi fire trekspill, og det minner meg om glansdagene. For det blir ikke noe vekkelse uten trekspill, pleier vi å si. Så vi takker Gud for alle som med her. Og nå skal vi få fram Patrick. Han i der? Der du. Jeg kjenner denne gutten. Det gutten til sønnen til avdøde Viggo Roksvåg, som mange kjente. En herlig sanger som ble godt kjent i landet vårt, og Gud fikk bruke mye. Og vi så glad for at Patrick, han går i pappas fotspor når det gjelder sangen og musikken. Og han hadde et sterkt vitnesbyrd som han delte her om dagen, hva Gud har gjort i livet hans. Så det, vi takker Gud for deg, Patrick, og vi ber for deg at Gud skal få bruke deg. Amen. Vær så god. Ja, hei, har den på? Ja, jeg skal synge en sang som heter Stillested, og første gang jeg hørte den sangen, var da den traff meg rett i hjertet. Jeg vet sikkert mange her som har hørt den. Det en bønn som handler om bønnesvar, da. Så jeg kunne relatere veldig til den sangen, da. Og ja, prøve. Kan jeg få litt monitor? Det ikke noe lyd i gitaren hans. Jostein sin. Sted. En sliten pappa kneler ned. Mange bønner har han del. Men dette stille sted. Mange bønner har han bedt. Mange bønner har han sett. Pass på jenta mina, ta vare på min skatt. Du stille sted, hver kne faller ned. Mange bønner har du hørt, mange bønner har du sett. Du stille sted, hver kne faller ned. Mange bønner har du hørt, mange bønner har du sett. Pass deg, du stille sted. Lager gitar. Minnes tider, alt var godt. Du var litt av kjør og flott. Så kom rusen, tok henne bort. Mange turer har han gjort.
mange parker har han sett. Under broer har han lett. Litt av jente der han så. Litt forslått, ja, gul og blå. Armen full av sprøytestikk. Visken skjelven stemme gir. Pappa, hva er det der? Pappa, faller ned. Mange bønner har du hørt. Mange bønner har du sett. Du stilleste der kne faller ned. Mange bønner har du hørt. Mange bønner har du sett. Haste. En sliten far, han kneler ned. Men nei, alene er han der. Jesus er ham lik i nær. Bønneskålen fylles opp. Svaret har han fått. Den lille jenta gul og blå, som en stjerne skiner nå. Du stilleste, der kne faller ned. Du stilleste, der kne faller ned. Mange bønner har du hørt. Mange bønner har du sett. Haste. Skal du ha, Patrick? Og da er det en stor glede for meg å kunne ønske Nils Ove og Marcelin opp til plattformen her og talestolen. Vær så god, ja. Ska man ha den här i handen eller? Ja, jag tror det. Amen. Så fint att få vara med här. Det är liksom nästan som en dröm som har gått i uppfyllelse. Under många år så har jag tittat på konferensen på YouTube och drömt mig hit. Och nu är jag här. Drömmen har gått i uppfyllelse. Och jag är så glad och tacksam att få vara här och dela gemenskapen med er. Låt mig först säga bara något litet ord om en bok som jag har med mig. När jag kom ut från fängelset för, ja, det är väl 50 år sedan nu, så fick jag en pingstpastor som blev min övervakare och hjälpte mig på fötter och tog hand om mig de första stapplande stegen. Vi har inte haft kontakt med varandra på alla år, men för ett par år sedan så fick vi kontakt igen. Och nu har vi
talar vi med varandra på telefon flera gånger i veckan. Och för några månader sedan så ville han att vi skulle skriva en bok tillsammans. Jag hade ju inte tänkt skriva någon bok, men jag tänkte jag ska göra det för Hans. Och så blev det den här boken som heter Profetisk väckelse, som handlar om olika väckelseperioder i Gamla testamentet och vad vi kan lära utav det som hände då och praktisera i vår tid. Jag har tryckt upp 300 exemplar bara, så att det är en unik bok som jag säljer här för 150 kronor. Då var det sagt. Och det är kanske någon som undrar vem Nils-Ove Marselind är också. Jag var här faktiskt för, ja, det är väl i alla fall 40 år sedan, och predikade i Säljord. Och då på den tiden så reste jag runt både i Sverige och Norge och predikade. Och sen blev jag pastor först på Öckerö och sen i Göteborg i en församling. Och sen flyttade vi upp till Gävle i Sverige. Och jag tänkte då att nu ska jag börja resa igen. Men tiderna hade förändrats och det var inte lika lätt att få några möten. Det var mest möten på lördag och söndag och många gånger på söndag bara. Så att jag tänkte att jag måste försörja mig på något sätt. Och så startade jag mitt eget företag som jag drev i 20 år. Men för 10 år sedan så tänkte jag, nej, det här går inte. Jag får lägga den här businessen på hyllan. Och så satsade jag 100% på Guds rike. Och det var väl det bästa beslut jag har fattat i hela mitt liv. Därför att jag känner mig så tacksam och glad att få vara med nu. Och Gud har öppnat dörrar. Inte minst genom att jag kom med då i Vision Sverige, som det heter. Och blev programledare där och predikade lite grann där. Och det gjorde då att det öppnades dörrar. Och nu har jag möten i stort sett varenda helg. Jobbar med tv-programmen, jobbar med församlingen Agape som vi är med i Göteborg. Där Per Arne Imsen är pastor. Och vi har en fantastiskt fin tillväxt och en väldigt fin menighet som jag är så glad och tacksam över att jag får vara med i. Men nu ska vi läsa Guds ord. Och innan vi gör det så vill jag gärna tacka Herre med er också. Jesus, vi tackar dig Herre för att vi får komma samman tillsammans med både varandra men framförallt med dig Herre. Tack Jesus att du är i vår mitt. Du är här Jesus. Tack Fader i himlen för vad du har i beredskap för oss. Tack att du vill tala till oss. Du vill göra ditt ord levande igenom den helige ande. Du vill möta oss här. Du vill lyfta av bördor. Du vill sätta människor fria. Du vill göra under Jesus. Jag tackar dig Herre för att du ska låta oss uppleva ditt program här ikväll. Vi överlämnar det här mötet Herre och det som ska sägas i dina händer i Jesu namn. Amen. Amen. Den här mannen som jag tänker på här ikväll, han gick till jobbet varje morgon med tunga steg. Varje kväll så gick han hem med dåligt samvete. Han var ensam, utstött. Ja, det hade gått så långt så att han gick med nedböjt huvud. Han kunde helt enkelt inte se någon i ögonen längre. När han mötte människor så spottade de efter honom. Förbannade honom. Han var totalt utanför. Helt förkastad. Det enda han hade gemenskap med, det var de som hade valt samma yrkeskarriär som han själv. Nämligen att bli tullindrivare
i Israel. Och vi kan läsa om denne man i Lukas, det 5:e kapitlet, och ifrån vers 27. Sen gick Jesus ut och han såg en tullindrivare som hette Levi sitta vid tullhuset. Han sa till honom, följ mig. Då lämnade Levi allt och reste sig och följde honom. Amen. Rom hade ett lite speciellt sätt att driva in skatt på, för att nu ge en liten bakgrund till den här händelsen. Man auktionerade helt enkelt ut ett område till högst bjudande. Och så beräknade man hur mycket skatt det här området skulle ge. Och den som vann budet, ja, han skulle först se till att Rom fick den skatt som de skulle ha. Men allt det han kunde få därutöver, det gick rakt ner i den egna fickan. Och vi förstår att det här var en väldigt lukrativ verksamhet. Vi förstår det bland annat ifrån det Zacchaeus säger, som ju också var en tullindrivare som fick möta Jesus. Han säger det att har jag tagit för mycket utav någon så ger jag 4 gånger så mycket tillbaka. Och det var ju vad lagen sa att en tjuv skulle ge tillbaka till den han hade stulit ifrån. Men vi förstår ju också det att den som kan ge 4 gånger så mycket tillbaka, det är ingen fattiglapp, utan då har man helt enkelt resurser. Och det hade Levi. Han hade verkligen berikat sig på den här verksamheten. Men det var till ett väldigt högt pris. Tullindrivaren, han hade i stort sett obegränsade möjligheter att ta in skatt. Det var skatt på att färdas på vägen med varor. Det var skatt på att ta in dem genom stadsporten och sälja dem på marknaden. Det var skatt på export, skatt på import, skatt på det man odlade, skatt på det man tjänade och så vidare. Och en tullindrivare, han kunde när som helst stanna vem han ville, beordra honom att plocka upp alla sina varor, och så gick han igenom både bagage och varor. Och så tog han in skatten på det den här personen hade med sig. Ofta emellan 2-5% utav värdet. Men kunde den här personen inte betala det han skulle, då var det inga problem. Därför att då kunde tullindrivaren också agera lånehaj. Så lånade han ut det som behövdes för att betala skatten. Men till ockerränta. Många gånger upp till 50%. Och kunde personen i fråga inte betala den här räntan, ja, då skickade han bara på honom en romersk soldat som slog sönder benen på honom och gjorde honom handikappad för resten utav livet. Så att det här var den tidens värsta sortens maffia. Vi kan förstå att de här människorna var hatade i samhället. Inte bara därför att han hade ställt sig i ockupationsmaktens tjänst och tjänade pengar på sina landsmäns olycka. Inte bara därför att han var en riktig blodsugare. Utan han hade också på det grövsta
överträtt lagen. I Israel så var lagen den att den enda skatt man egentligen skulle betala, det var 10% som skulle gå till templet. Och sen hade man en lag som skötte om att både de fattiga och änkarna och de som behövde, de fick det de skulle ha. Men när fariserna kommer till Jesus och ställer frågan, är det lovligt att betala skatt till kejsaren? Så har de med sig ett mynt. Och Jesus frågar, vems bild är det på myntet? Och det säger han bland annat därför att det var enligt lagen inte lovligt att avbilda vare sig människor eller djur. Men här handlar det inte bara om huruvida man skulle betala skatt eller inte, utan det här ordet för skatt handlar mer om en tribut, en hyllning till Caesar, vars bild fanns på myntet. Det vill säga, när man gav det här myntet så erkände man också Caesar som herre och gav honom sin hyllning. Och det var den verksamheten som Levi var inbegripen i. Så tullindrivaren, han hade noll och intet värde i samhället. Han stod allra längst ner, så till den grad så att hans ord betydde ingenting. Han kunde inte vittna i en rättegång. Han kunde inte rösta. Han hade ingen som helst talan. Däremot, om man kunde lura en tullindrivare, då sågs det som en riktig merit. En tullindrivare kunde man ljuga för hur mycket som helst. Så att vi förstår att det var en speciell position den här Levi befann sig i. Och man kan ju undra, hur kunde någon överhuvudtaget välja det här yrket med dessa förutsättningar? Att veta om att jag kommer att leva i princip utanför hela samhället. Jag kommer att förlora alla mina vänner, min familj. Alla kommer att hata mig. Ja, det naturliga yrkesvalet i det här området, det var säkert att bli en fiskare. Det var det som de flesta unga män, tror jag, valde. Genesarets sjö, det var en fiskrik sjö. Och än idag så är denna sjö en av världens mest fiskrika sjöar. Men så var det ju det här med faran där ute på sjön. Rätt som det är så kunde kastvindar komma ner för bergsluttningen och få sjön att bli som en kokande gryta på några minuter. Och många båtar hade förlist, många hade fått sätta livet till där ute på sjön. Och sen var det slitet med näten. Näten skulle rensas, lagas och lappas. Och för Levi tror jag att det var någonting annat som hägrade. Han skulle bli ekonomiskt oberoende. Han tänkte på alla länder han skulle besöka, huset han skulle bygga, tjänarna han skulle skaffa. Han skulle leva livet, kosta vad det kosta ville. Och det är egentligen så typiskt fienden. Hur han med den ena handen håller fram alla de fördelar den här världen kan ge och erbjuda. Den andra handen, den håller han bakom ryggen. Och där har han kniven, beredd att sticka i ryggen så fort han får chansen. Vad han har i sinnet, det är vi inte
okunniga om. Han har kommit, står det, enbart för att stjäla, slakta och förgöra. Det var den taktiken han använde i paradiset när han visade upp frukten. Titta så fin den är. Se hur god den ser ut. Den här frukten, den smakar gott. Och titta vilket vackert träd. Men han talar inte om att på insidan där lurar döden. När vi ska välja här i världen olika saker, vi ska köpa ett hus till exempel, så tittar vi ju inte bara på utsidan. Ingen som köper ett hus och tittar på väggarna utifrån, utan man vill ju se insidan. Eller om du köper en bil så tittar du inte bara på lacken. Du lyfter motorhuven och lyssnar på motorn och tittar på insidan. Eller om du köper en dator så är det ju inte bara locket du tittar på, utan du vill ju veta hur många megabyte är det på insidan. Hur snabb är den här datorn egentligen? Det är så konstigt att när det gäller själva livet, då är det så få som tittar på insidan. Och låt mig vara lite personlig nu. Jag var ju pastor i 10 år. Jag reste i 5 år. Som jag berättade så blev det lite möten. Och jag tänkte jag måste som sagt försörja mig på något sätt och börja med min business. Och den här businessen, den gick så småningom oerhört bra. Vi blev korade till Sveriges snabbast växande företag 2 år i rad. Jag fick första pris som den bästa säljaren i alla direktförsäljningsbolag i hela Sverige. Jag talade i Oslo Spektrum och på de största arenorna. Pengarna rullade in. Jag tjänade en årsinkomst på en månad. Bytte bilar som man byter skjortor. Men det märkliga var att ju mer pengar jag tjänade, desto mer olycklig blev jag på insidan. Det den här världen kunde ge, det gav mig absolut ingenting. Ända till dess att jag kom till den här punkten att jag förstod, jag kan inte tjäna två herrar, utan nu måste jag välja. Och så la jag som sagt var businessen på hyllan. Och jag är så oerhört tacksam över att Gud gav mig nåd att ge de dagar jag har kvar för honom. Och att jag får tjäna honom. Att vara ärlig. Ja, det var någonting som var väldigt svårt i det här yrket som Levi hade valt. Det var många frestelser. På vägen ifrån Damaskus och ner till Egypten så gick den här karavanrutten förbi Genesarets sjö. Och där utanför stadsporten till Kapernaum, där satt Levi. Dit gick han varje dag. Och att vara en ärlig tullindrivare, det var så pass ovanligt så att Josefus berättar att man i Jerusalem hade rest ett monument med en plakett där det stod till minne av en ärlig tullindrivare. Jag tror inte att Levi riktigt hade satt sig in hur livet skulle te sig. Men det var en del frestelser och en dag får han uppleva hur en man
trycker några mynt i hans hand. Det är långa köer. Det är många som ska in till marknaden med sina varor. Och Levi, han förstår genast vinken. Här är det en man som behöver lite specialbehandling. Och så låter han honom glida förbi i kön. Till att börja med så känner han lite dåligt samvete. Men ganska snabbt så ursäkter han sig med att ja, nu har jag ju ändå slagit in på den här vägen. Och det är väl förmodligen så här det går till i den här branschen. Så leder det ena till det andra. Han börjar ta mer och mer under bordet. Han börjar manipulera lite grann, både med vågen och med växelkurserna. Och så småningom så sjunker han allt djupare ner i dyn. Och det går så långt så att till slut så tror jag han förlorar hoppet om sig själv. Han föraktar sig själv, ser ner på sig själv och ser egentligen ingen utväg. Och så går han den här dagen som vanligt med böjd rygg, sänkt blick till sin tullbod. Han anar inte att just den här dagen skulle gå till historien. Han förstår inte att den här dagen, den skulle bli olik alla andra dagar i hans liv. Den här dagen skulle leda till att han, Levi, Alfeus son, skulle komma att skriva en hel bibelbok som skulle läsas utav miljoner, miljarder människor runt om hela vår jord i 2000 år och som skulle citeras på konferensen i Säljord. Det fanns inte i hans tankevärld. Men för Gud är allting möjligt. Ja, han hade säkert hört om denne Jesus. Kanske han till och med hade hört att Jesus några dagar innan hade begivit sig över sjön. Över till det som kallas för Gadarenas land. Och mött den här mannen som levde där. Naken, skriande, sargande sig själv med vassa stenar. Man hade försökt binda honom med järnkedjor. Men han kunde inte vistas ibland vanliga människor. Utan levde nu sitt liv ibland gravarna. Den mannen hade Jesus mött. Och satt fullständigt fri ifrån 6000 demoner som hade farit in i en svinjord som kastat sig ut för branten. Och nu satt mannen där lös och ledig vid sina fulla sinnens bruk. Jag tror att ryktet om det som hade skett, det hade nått Levi. Han tänkte säkert på de under som faktiskt hade skett i hans hemstad. Om denne spetälske man som fått ett vidrörande utav Jesus och i ett ögonblick blivit fullständigt ren. Han hade hört om de här fyra männen som rivit upp takbeläggningen, sänkt ner sin vän framför Jesus och i ett ögonblick hoppat upp på sina fötter och fått sin styrka tillbaka. Jag tror han tänkte på det här. Jag tror han tänkte, det är någonting speciellt med denne Jesus. Han hade hört om de här fyra fiskargrabbarna ifrån grannbyn som hade lämnat näten och båtarna och hela verksamheten och följt denne Jesus och blivit hans lärjungar. Ja, det är ju fantastiskt, tänkte han, men denne Jesus, men för mig finns det inget hopp. Jag sitter fast här i min verksamhet. Han tänkte på hur han så många gånger hade gått till synagogan. Lyssnat på dessa långtråkiga föreläsningar och utläggningar som inte gett honom
någonting. Dessa trista möten som man bara tittade på klockan och undrade när ska det ta slut egentligen. Men med Jesus var det annorlunda. Han talade som ingen annan tidigare hade talat. Han talade med makt och myndighet. Han kunde ta liknelser och berättelser från naturen och det dagliga livet som fångade människor. Vad var det, tänkte han, som gjorde att människor kunde dra ut i vildmarken utan att ens komma ihåg och ta någonting med sig och äta och sitta där ute i timmar och lyssna på denne man? Och du, det var någonting speciellt med honom. Tänk om jag skulle få några minuter med Jesus. Det vore fantastiskt. Och så står han där vid sin tullbod och drömmer sig bort. Tänker på Jesus. Och medan han står där så hör han plötsligt en folkskara komma gående nerför sluttningen, ner emot Genesaret och Kapernaum. Och när han tittar upp så ser han, ja men det är ju Jesus. Och innan han vet ordet av så står Jesus där framför honom. Och med en skarp, genomträngande blick så ser Jesus in i hans ögon. Men det var ingen fördömelse. Det var ingen anklagelse i hans blick. Men det var en knackning på hans själs dörr. Och Levi, han behöver inte så mycket betänketid. När Jesus säger dessa två ord som skulle komma att förvandla allt. Följ mig! Halleluja! Levi vet att tar jag det här beslutet så finns det ingen väg tillbaka. Någon annan kommer ganska snabbt att ta min plats vid tullhuset. Men det spelar ingen roll. Nu har han mött Jesus, denne man som kan förvandla en människas liv oberoende av hur djupt sjunken han eller hon är. Han som kan göra allting nytt. Och det är min Jesus. Halleluja. Och när Levi har tagit emot Jesus, bestämt sig för att följa honom resten av livet, bära eller brista, då går ryktet. Har ni hört? Levi, Alfeus son, har blivit en Jesu efterföljare. Och fariserna, de fick nu vatten på sin kvarn. Ja, denne Jesus, han kan ju absolut inte vara någonting. Nu kallar han tullindrivare också. Och så rynkade de på sina religiösa näsor. Men Levi, han tänkte, det här måste jag fira. Hur ska jag fira det här? Jo, jag har det. Jag ställer till med en fest. Och det ska jag säga dig. Det var inte bara en liten fika. Eller något kafferep. Utan grundtexten säger faktiskt att det var en megafest. Det var ett hejdundrande party. Och vem var det som var bjuden? Ja, det var inte samhällets toppar och societeten. Det var inte de religiösa experterna och förståsigpåarna. Utan i den här festen så samlades prostituerade, tiggare, hedningar,
syndare, tullindrivare som han själv. Och Levi, han hade garanterat ett stort hus. Men huset blev fullt utav dessa människor. Därför att Jesus, han gick aldrig igenom gästlistan. Och sa att, ja men ska den vara med? Och ska den vara med? Nej, då går det inte, då kommer inte jag. Nej, alla dessa missanpassade människor, de var välkomna till festen. Halleluja! Åh, prisat vare Herrens underbara namn. Åh, Jesus. Halleluja. Och jag kan lova dig, det var ingen tråkig fest. Utan jag tror det var ungefär som när den där förlorade sonen kom hem. När den hemmavarande sonen kom på långt håll, så hörde han både musik och dans. Ja. Han hörde jubel. Och det står att det var stor glädje på den festen. Ja, ja, kanske lärjungarna sa att vågar vi hålla på med det här? Vad ska de skriftlärda säga? Vi kanske blir uteslutna nu ur synagogan. Men du vet, Jesus, han höjde sig över allt detta religiösa spektakel. Han brydde sig om människan. Det var det han hade kommit för. Och det är inte för intet som han kallas för syndares vän. Det var liksom ett skällsord, men Jesus han tar det som en hedersbetygelse. Och så fortgår festen. Jag tror det var minst 7 rätter. Det var både lamm och kalv och flera förrätter och efterrätter. Det var märgstarka rätter. Och du vet, när vi kommer till Jesus, då vill han duka ett bord för oss. Han dukar ett bord, står det, mitt i våra ovänners åsyn. Halleluja. Han vill mätta oss med sitt goda. Han vill ge oss det vi tränger till. Och när vi kommer till honom, då fattas det ingenting på bordet. Utan vi har allt i honom. Halleluja. Och jag tror att när dessa människor som på så länge aldrig hade fått ens en kärleksfull blick, upplever hur Jesus lägger sin arm omkring deras axel. Hur Jesus omfamnar dem. Då upplever de för första gången vad verklig kärlek är för någonting. Och det är det du får uppleva hos Jesus. När han drar dig upp, trycker dig in till sitt hjärta och viskar underbara ord i ditt öra om hur mycket du betyder för honom. Hur högt älskad du är utav honom. Och så får lärjungarna där en lektion i vad verklig Jesu efterföljelse är för någonting. Jag hörde på ett ställe, så hade det flyttat in någon till byn som höll på med lite New Age och kristaller. Då bestämde man sig i församlingen för att de skulle be bort den där kvinnan. Men hur skulle det vara om man istället bad hem dessa människor? Kanske på en kopp kaffe eller till och med en middag. Och vittnade om Jesus. Och talade om, det finns en som kan förvandla ditt liv. Du behöver inte leva med dessa ting längre. Utan du kan möta själva verkligheten. Halleluja. Det är detta som själva evangeliet handlar om.
Och jag tror det att när de plockade ihop efter festen, när de stod där vid disken kanske, då var Levi inte längre en tullindrivare. Då var han en älskad broder. Då var han en ibland Jesu lärjungar. Och det är det du får uppleva när Jesus kommer in i ditt liv. När Jesus knackar på din dörr och du släpper in honom. Då vill han komma in och hålla måltid med dig. Då får du uppleva fest i ditt liv. Då får du uppleva vad verklig glädje är för någonting. Och jag vill säga, vad du gör, låt inte fienden ta ifrån dig glädjen i Gud. Därför att en glädjelös kristen, det är en svag kristen. För Bibeln säger, fröjd i Herren, det är vår starkhet. Saligt är det folk som vet vad jubel är. Halleluja. Ja, fariserna, du vet, de kom och anklagade lärjungarna. Eller anklagade Jesus. Det är så typiskt att dessa som har saker och ting att peka på, de går sällan till personen själv som det är frågan om. Utan de går via ombud. Och så kommer de till lärjungarna och frågar, hur kan er mästare äta och dricka med syndare och publikaner? Men jag tycker Jesus svar, det är så underbart. Jag har inte kommit, säger han, för att kalla rättfärdiga, men för att kalla syndare. Halleluja! Det är inte det friska som behöver läkare, utan det sjuka. Och han är ute än idag för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Halleluja! Och det han vill se, det är medlidande och inte bara offer. Han vill se ett engagemang för människor. Och han vill låta oss uppleva glädje utöver all glädje. Det är väl inte denna världens människor som har monopol på glädje. Du vet, nu är det EM i fotboll. Och när en läderkula går in mellan två stolpar så kan människor kasta kepsen högt upp i luften, skrika rakt ut och omfamna främlingen som står bredvid och bära sig helt galet åt. Medan människor som sitter på möten ska ha en sån beskeden och allvarlig och nedtyngd och betryckt uppsyn. Men jag ska tala om för dig att den bästa reklamen för Guds rike, det är en glad kristen. Halleluja. Amen. Prisa Gud. Vet, bara man tittar på sångarna här så kan man ju bli frälst. Visst. Men innan jag blev frälst så var jag på en del av de här långtråkiga mötena. Och jag tänkte, den där här är ingenting för mig. När jag sitter på hemmet i gungstolen, då ska jag ta fram den där svarta bibeln och så ska jag läsa. Men nu ska jag leva livet. Och så förstod jag egentligen inte vad det handlade om. Men jag hade en kamrat som hade en mormor som var med i Maranata. Och hon bjöd upp oss på saft och bullar. Och så spelade hon grammofonskivor ifrån väckelsetältet i Edsbyn med Donald Bergagård. Och ifrån Borlänge med Erik Gunnar Eriksson. Och alla dessa skivor. Och kan du tänka dig, jag tänkte, vad har de här människorna upplevt för någonting? Det här är någonting annat än den här tråkiga religionen som jag har upplevt. Och så tänkte jag, ska jag bli frälst någon gång, då ska jag bli som de här människorna. Halleluja, och nu är jag det. Tack och lov. Du vet, Gud har inte döpt oss i stärkelse och citronsyra. Men han har döpt oss med glädjens olja. Halleluja. Och så får vi prisa och jubla en levande Gud. Ja, men jag har ju ingenting att glädja mig för, kanske du säger. Men du, har du tänkt på
ditt namn är skrivet i livets bok. Är det någonting att säga halleluja för? Amen! Åh du, vi är på väg till himlen! Och när vi tänker på det, då är det inget annat som har någon som helst betydelse. Vi är på väg till vårt rätta hem. Och vi jublar under vägen. Och vi prisar Gud. Därför att han har satt oss fri. Han har gjort allting nytt i våra liv. Han har dragit oss upp ur den djupa dyn. Och satt oss på den fasta klippan. Han har gett oss en frälsning och ett hopp för evigheten som aldrig kan slå fel. Halleluja! Och vi jublar hela vägen hem. Vi prisar denne Jesus som fann oss, tog hand om oss och förvandlade allt. Tänk att jag får vara med. Och jag känner en sån tacksamhet till Gud. Jesus, tack att jag får vara med här. Halleluja. Åh, tack för alla mina vänner Jesus här. Tack för dem som kämpar. Tack Jesus att vi vill möta dem som är på väg och förlora hoppet. Människor som har förlorat glädjen, inspirationen, motivationen. Men tack att du är här ikväll Jesus för att möta oss allesammans på nytt, Herre. Du vill tända elden i våra hjärtan på nytt igen och låta oss brinna för dig de dagar som är kvar innan du kommer. Tack Jesus Kristus för vad du vill göra i vars och ens liv. Tack Jesus för att du vill förvandla, Herre, och ge någonting nytt i Jesu namn. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Åh, halleluja. Halleluja. Åh, Jesus. Och nu är det så underbart och fint att den Jesus som vi talar om, som vi sjunger om, han är inte bara en åskådare, en iakttagare, utan han är här. Han går omkring än idag. Han är densamme igår, idag och till evig tid. Han har inte förändrats. Det han har gjort för andra, det vill han göra för dig. Det han gjorde igår, det vill han göra idag. Han är undrens Gud än idag och han väntar på dig här ikväll. Du som behöver ett möte med honom. När sångarna sjunger här så gör jag en inbjudan frimodigt till Jesus. Han vill göra någonting för dig. Han vill lyfta dig upp. Han vill lägga en ny sång i ditt hjärta. Han vill ge dig en ny frimodighet, en ny glädje i Jesu namn. Amen. Gud välsigne dig att ta den här möjligheten som Jesus har gett dig här ikväll. Att få uppleva ett vidrörande utav honom i Jesu namn. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Amen. Jag tycker det passar att synge om, nu har vi hört förkynning om Jesus och vi hörte om, ja, Jan fortalt ifrån Saronsdal och Arild Edvardsen. Och då må vi ju ta den fantastiska sången som handlar om Jesus som Arild har skrivit. Där vandrar en i Judeas land. Där vandrar en i Judeas land. Se skaren tränger sig in.
Ja, folkens, da er vi her, og det har vært en herlig kveld i kveld. Og folk har jo da også søkt forbønn her i kveld. Så vi er så takknemlige til Herren for det. Og som jeg nevnte, så ble det ikke noe svart skjerm. Det var takket være alle dere i Visjon Norge-familien som har vært med og vipset inn. Så fikk jeg betalt da 220 000 kroner her i dag tidlig. Og så ringte jeg da 11:30 og sa, kan vi få en utsettelse til mandag? Og det fikk vi, vet du. Og så da klokken 12 så fikk jo jeg en stor gave da på 1 million kroner av en herlig bror som hadde mulighet til å gjøre det. Så da har vi kommet så langt at vi bare trenger 600 000 for å komme da i mål. Og da er det seier i denne situasjonen. Amen. Og med meg her i studio så har jeg jo da Jan Ove Kleppe her. Ja, Jan Ove. Det var jo det. Vi sto jo her og ba, og det som er herlig er jo da at folk har gitt respons. Ja, det var fantastisk. Ja. Det var fantastisk. Både store og små gaver. Mm. Ja, det er jo det. Det er jo et lagarbeid. Ja. Å gå fram med Guds rike, det er ikke et enkeltmannsforetak. Nei. Det er et lagarbeid, og det er alt det er i Jesu ære. Ja. Og det må vi må huske å ære Jesus i det som skjer, og takke giverne. Ja, så tusen, tusen takk for du som har vært med og vipsa inn, og vært også med og bedt. Og da trenger vi bare 600 000 til. Det er 600 som vipser 1000 kroner, så er vi i mål. Ja. Jan Ove? Ja, det er jo, dette her må gå til seier. Guds rike skal fram. Vi ser på det som skjer her. Det er vekkelse på gang. Ja. Det er et folk som våkner opp. Vi ser at vågkulturen er gått for langt. Og vi ser at vi trenger å mobilisere Guds rike. Det som har skjedd siste døgnet er en bekreftelse på at det skjer. Og nå har du sjansen, du også, å bli med på den mobiliseringen. Så inn i Guds rike og høst tilbake. Det er et viktig prinsipp for det hele den bibelske læren. Amen. Så da fortsetter det her med da forbønn. Og så er det en annen ting også, at vi har jo da vanlig, alltid så arrangerer vi løvhyttefesten i Israel. Og det er jo da, hvis du melder deg på før den 15. juli, så er det veldig bra. For det at vi har et begrenset plasser. Så hvis du går inn på www.visjonnorge.com, og det er datoen, ser jeg ikke på det akkurat det, men hvis vi fikk det litt opp, kjære folkens, så ser vi annonsen der. Tid her, det er fra den 15. til 23. oktober. Ja, det er 15. til 23. oktober. 15. til 23. oktober. Da har vi da tur til Israel som vanlig med løvhyttefesten, med Jerusalemsmarsjen og det hele. Så vær med på det. Ja, da bare setter vi over her, og så vipser du inn til Visjon Norge 22 10 10, eller du sender sms til 22 10, eller du også kan ringe inn da til vårt callcenter. Dette her skal vi klare, folkens. Så Amen. Gud velsigne deg. Da setter vi over til Jostein og musikken her. Thank you.
94F. 94F. Takk, o Jesus, at med deg jeg er fri. Takk, F. Takk, o Jesus, at med deg jeg har forlevet. Takk at du av miskunnhet har åpnet vei. 94. Jeg har mottatt åndens kraft i sjel og legen. Jeg vil gi all pris og ære til deg. Og hvilken nåde stor og rik at Jesus deg og meg ble rik. At du skyld i han fikk gå den tunge vei. Han betalte med sin tro, han som selv var en og god. Takk, o Jesus, kjær at løftene de holder. Intet kan vel rive meg ut av din hånd. Du har gitt langt mer enn jeg her kan fatte. Jeg er bundet fast til deg med evig ånd. Ja, hvilken ånd. Han har ingen bolig bygd med henne. Nei, han lever i hver sjel som på ham tror. Hver en synd og sykdom han til glede vender. For han er gitt av makt i himmel og på jord. Ja, hvilken nåde stor og rik av Jesus deg og meg berik. At du skyld i han fikk gå den tunge vei. Han betalte med sitt blod, han som selv var en og god. Ja, han dekker ord om bare du vil tro. Jesus deg og meg belig, at du skyld i han fikk gå den tunge vei. Han betalte med sitt blod, han som selv var en og god. Ja, han dekker ord om bare du vil tro. Vil du motta Jesu underfulle nåde? Vil du kjenne at hans navn er kjærlighet? Vil du kjenne pinseelen i ditt hjerte? Kom og motta hva han gir av miskunnhet. Ja, hvilken nåde stor og rik at Jesus deg og meg berik. At du skyld i han fikk gå den tunge vei. Han betalte med sitt blod, han som selv var en og god. Ja, han dekker ord om bare du vil tro. Halleluja. Halleluja, Jesus. Halleluja.
65 David. 65 David. C-dur. C. I den sene middagstid kjemper bruden troen sin. Dag for dag av hjertet venter frelseren. Mens hun åker over det imot himmelen hun ser, har sagt at han vil komme snart igjen. Og derfor synger vi: for bryt i låsang ut Jesu Kristi tru. Maranata, Herren kommer vegen snart. Stå beredt i hvite klær, la din lampe brenne deg. Maranata, se vår brudgom, du er her. For alt som lukker og bedrar, ingen plass hos bruden var. Hun er fylt av lengsel hjem til himmelen. Tidens tegn bemurer klar at Jesus kommer med et svar. Hvilken dag det blir å møte brudgommen. Ja, bryt i låsang ut Jesu Kristi bud. Maranata, Herren kommer regel snart. Stå beredt i livet her, la din lampe brenne. Maranata, se din brud, kom nu her. Bryllupsklokken ringer sang, bruden hjem til himmelen sang. Hun skal løftes bort fra jord, en sorg og ved. Da er troen sang forbi, hun er evig frelst og fri. Maranata, snart vil dette under skje. Ja, da går det mot slutten her, og vi har jo hatt en herlig dag i dag, med tre møter, og det var jo et sterkt bønnemøte her på Mora. Det var veldig sterkt. Det var altså, når du startet å synge Amazing Grace i tunge,
Ja. Då är det stärkt alltså. Då är en bönemöte stärkt. Ja. Och när tydningen på tungan röste sig och gick fram och så kom tungan efterpå, då känner du det att det här bevegar onden sig. Ja. Och det var fantastiskt. Det var ett härligt, härligt bönemöte. Ja. Och så är det bara varit gott ut över dagen och säger i det mesta vi har hållit på med, Jan. Ja. Det var det. Jo, ja. Alltså där Herrens son är, där är ju också frihet. Ja. Och det är ju härligt. Och kanske du har sett på honom. Och du är inte frälst. Du känner inte Jesus som din Herre och frälser. Nej, men Gud har gjort det enkelt. Det är att ta emot denna frälsens gave. Som Johannes 1:12 säger. Alla de som tog emot ham gav han rätten till att bli Guds barn. De som tror på hans namn. Så hvis du ber denne bønnen etter meg nå, og bare sier Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv, så sier du det. Kjære Jesus Kristus, takk at jeg inviterer deg nå inn i mitt liv til å bli min Herre og frelser. Til å bli min Herre og frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg nå fra all min synd. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd nå. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Amen. Hør her. Hvis du ba den bønnen, ja vel, så er det gjort. Da skal jeg bare se om det. Vi har fått noen oppdatering her. Da har vi fått 150.000 på Vipps i dag. Og 20.000 på SMS. Og 15.000 på da, telefon. Tusen takk. Dette skal vi klare. Vi har frist nå til mandag for å få inn hele beløpet. Det så det er vi så takknemlige for. Fantastisk. Ja. Dette må gå. Amen. Og i morgen så har vi da også en rik dag. Det er bønnemøte. Ja. Tid er det? Klokka 9. Da starter vi på bønnemøte. Ja. Og så har vi da Remi André Hornes som preker, og det har vi på TV da fra klokken 12. Ja, 12. Ja. Og så har vi da etterpå så har vi da Jonny Borge, pastoren fra Brumunddal, som er en sterk broder. Klokka 16, og så er det kveldsmøte med Jens Austbø. Dette er jo Maranata-folk. Ja, fantastiske forkynner. Lokale folk. Veldig gode forkynner i morgen. Amen. Amen. Hvis du er syk, så er det også legedom ved Jesu Kristi sår. Hør her. Som Guds ord sier, djevelen har kommet for å stjele, myrde og ødelegge. Mens jeg, sier Jesus, har kommet for at du skal ha liv og ha overflod av liv. Så ved Jesus sår, så har du fått legedom. Uansett sykdom, så ta imot legedom i Jesu Kristi navn. Herre, vi bare ber for de syke nå. Vi bare ber om at din herlighet og din salvelse og din kraft skal bare berøre mennesker nå. Ifra topp til tå. Herre, vi bare takker deg for det, Herre. Å, Jesus, takk at du har medynk med de syke. Herre, takk at du er den samme i dag som når du gikk her nede. Takk at du utrekker dine hender til tegn og undergjerninger ved din tjener Jesu Kristi navn. Halleluja, vi priser deg for din godhet.
din miskunnighet og nåde i Jesu Kristi navn. Halleluja. Vi bare takker deg for det. Amen. Da bare sier vi takk for i kveld. Jeg har ikke fått noen oppdatering her nå, ennå, men det kommer vel. Så da ses vi igjen i morgen. Så Gud velsign deg. Takk for det at du var med, Jan Ove Kleppe. Amen. Det strømmer glede. Det strømmer glede. Skrevet i livets bok, halleluja.
som renset mitt hjerte. Halleluja, det er sant. Han den som ga min sjel mot. Takk, Jesus. Han den som tilgir mine synder. Så ingen nei, er så herlig og god. Og da kan vi si alle sammen. Ingen, ingen ja, er så skjøn som Jesus. Han den som renser mitt hjerte. Takk og lov. Han den som ga min sjel i mot. Ja, det gjør det, Herre. Han den som gir meg lys i mørket. Så ingen nei er så herlig som han. Takk, Jesus. Ingen er så skjønn som Jesus. Halleluja. Ingen er så herlig som han. Ingen er så ubetydelig. Han Jesus. Han det skjønneste som finnes. Han høy over alle og han. Vi må si det en gang til at ingen, nei, ingen er så skjønn som Jesus. Halleluja! Ingen er så herlig som han. Ingen er så ubeskrivelig. Takk, Jesus. Han det skjønneste som er. Han høy over alle og shine, let it shine for the little heart.
Come and see.